Hvordan blir denne dagen? Den blir nok spesiell. Hva vet du selv om regjeringsavtalen? Jeg har lest deler av erklæringen, men jeg har ikke sett helheten. Og den skal vi gå grundig gjennom nå. Men er avtalen god nok til at du anbefaler landstyret å gå inn i en regjering du ikke egentlig vil inn i? Ja, det vet jo ikke jeg, for jeg har ikke sett helheten, har ikke lest helheten av den avtalen. Så det må jeg naturlig nok få muligheten til å gi grundig i det møtet nå. Hvis det ikke blir gjennomslag for endringer i paragraf 2c, har den røde fløyen i KrF grunn til å føle seg lurt? Ja, altså jeg kan ikke kommentere enkeltdelene, fordi jeg har ikke sett regjeringsplattformens helhet. Hva gjør du selv dersom regjeringsavtalen blir akseptert av landstyret i dag? Vil du si til partiet ditt i dag at du er ferdig som partileder? Jeg har sagt hele veien at blir det sånn i dag at KrF sier ja til å gå inn i regjering med Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre, og Fremskrittspartiet, Venstre og Høyre sier ja til det samme, så er det naturlig at jeg trekker meg på vårt landsstyremøte som blir holdt etter vår stortingsgruppe eventuelt har gitt en tilslutning. Men i dag snakker vi om i dag. Nå er du direkte inne på nyhetskanalen. Hvordan ser du på denne dagen? Jeg tror det er en naturlig nok med spenning. Vi kjenner ikke detaljene, og vi kjenner heller ikke helheten i regjeringsplattformen. Det vi har forstått er en ganske omfattende regjeringsplattform på mange sider. Og det er jo spesielt viktig, så dette kan bli en flertallsregjering. Det vil jo prege det politiske Norge veldig sterkt de neste tre årene. Så vi kommer til, naturlig nok til å jobbe oss grundig gjennom dette dokumentet. Dersom dette blir utfallet... At du kommer til å gå av på dette møtet hvis KrF stemmer for å gå inn i regjering. Det har alle sagt, men stemmer det? Det som kan stemme er at jeg kommer til å gå av i dag. Men det blir altså ikke i det første møtet, fordi at nå skal vårt landstyre gi et råd til vår stortingsgruppe. Så er det stortingsgruppa som tar beslutningen, og så er det eventuelt et nytt landstyremøte senere i dag, der jeg vil gå av. Men da må vi også være kjent med beslutningene som er kommet fra Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre. For det dersom dette blir utviklingen, hva blir din rolle i norsk politikk fremover? Ja, det skal jeg ikke spekulere i nå. Nå er jeg spent på hva som både skjer i vårt møte, og hva som blir... Jeg kjenner ikke detaljene eller helhetlige innholdet i plattformen. Forventer du nå at KrF kommer til å gå inn i regjering? Jeg tror det er åpent, men naturlig nok så tror jeg det er størst sannsynlighet for at KrF sier ja i dag. Hva håper du på? Nei, jeg skal ikke si det før jeg har sett regjeringsplattformen, og det er også vanskelig for meg å gi en... Jeg vet enda ikke helt nøyaktig hva jeg skal si til mitt landstyre. Det må da må jeg ha gått grundigere inn i regjeringsplattformen før jeg skal gi mine råd og mine veiledning til... Men kommer du da til å legge noen føringer for debatten når du har satt deg inn i dette, altså... For hva de skal stemme? Naturlig nok. Jeg skal lede partiet inn i denne viktige fasen. Og nettopp det at hele vårt landstyre ikke kjenner til det, og at jeg som partileder, jeg har lest deler av erklæringen, men jeg har ikke lest helheten, og ikke lest siste utkastet. Så det er naturlig nok, så vil vi trenge tida i dag. Hareide, det er noen som sier at... Angrer du på at du satt i gang hele denne prosessen? Jeg mener det var riktig, og jeg angrer ikke på det. Jeg skulle gjerne ønske et annet utfall 2. november, men jeg har respekt for at vårt landsmøte, selv om vi var delt på midten, så landet det. Og nå skulle vi altså søke mulighetene for gjennomslag, og det er jo nettopp svaret på hvilke muligheter vi har for gjennomslag, på hvilke saker vi får svar på nå. Og jeg tror det var helt riktig av oss å ikke avslutte etter sonderingene. Det å ha en regjeringsplattform å ta stilling til, var jo det som kunne gi svaret på det spørsmålet som ble da stilt på vårt landsmøte. Nå, hvis du klarer å komme deg inn gjennom denne døren, og med noen av oss i hvert fall, så forventer du da inne i denne landsmøtestyresalen en sterk debatt? Ja, det forventer jeg. Det er naturlig. Og jeg tror også det blir en debatt rundt det, men selvfølgelig ikke en debatt som starter på null. Vi hadde et landsmøtevedtak 2. november, og det legger føringer for vår debatt i dag. Da har du en mulighet til å slippe inn